Mitt navn Bjørn Erik Bjørnstad, og jeg kommer fra Fram Larvik fotball. Hva sosialt entreprenørskap for deg? For meg så handler det om å... I den settingen jeg er i, så handler det om for oss å være noe mer enn en fotballklubb. I kraft av både idretten vår og i kraft av frivilligheten som idretten alltid har vært en del av i samfunnet, så mener jeg at sosialt entreprenørskap eller sosial innovasjon for oss handler om å sette ting i et system slik at vi kan jobbe med vinn-vinn-situasjoner på alle fronter, hvor vi kan trekke til oss mennesker som... Kanskje har falt mellom to stoler, eller ønsker en ny sjanse, eller på en eller annen måte vil gjøre det de har lyst til, så representerer i hvert fall vi en arena som har både lidenskap og følelser, og hvor folk kan få oppfylt drømmen sin om å gjøre det de kan best.